Lars Brahm plasserer foran Marte Skånes. Det går bra. Det er jo utfordrende her. Jeg ser som de velger litt annen taktikk enn gutta. Gutta kommer litt lengre ut her, litt større fart kanskje I herreklassen. Ja, altså det gjelder å ikke komme, altså det gjelder å ta den svingen. At man kommer ganske stor fart inn I svingen, så man kan ikke ta den for krapp. Du må helt ut her, og vi ser også at det blir veldig sporete ut langs kanten. Men dette gikk veldig fint her. Ja, bra. Over Moseby var en av de som falt her tidligere. Han falt ikke den svingen, men rett nedenfor. Så han fikk dessverre ikke muligheten til å være med og kjempe om toppplassering I herrenes løp. Så de skal være litt ekstra oppmerksom også etter denne svingen. Det jo sånn, da får du et fall her, så det nok kjørt. Altså, du kommer såpass mye ut av det. Du taper kanskje 10-15 sekunder. Toget går, og det blir til Eva Ingebrigtsen. Så det mye som skjer I... Langreis-Norge om dagen. Det jo en junior-norgisk på Åsen også, med 900 deltakere, så det mye langere enn I tillegg til Marcelonga på søndag. Og snart vi I gang I Beijing også, så det bare å henge med, folkens. Ja, det gjør også Margrethe Bergane med start nummer 10 her da. Den siste kvinne I den tetgruppa. 31 ser vi Selma Andersen. Det en gruppe bak, han går for Røa, ja. Så på 31. Kvinningssøster til Nora. 44 så vi glimt av der, det Hilde Fenne. Vi ser også Berit Mokstad som har slitt den første gruppa. Kommer de inn I et parti, det partiet vi nå ser så det, har sola stått på litt da mellom herreløp og kvinneløp. Og her det ganske mye sug I snøen, så det ikke like høy fart og god glis som det var da herrene var ute tidligere. I feltet Guro Jorheim der, Marte Skånes, Kristin Øyskull, Åsnes de fire første, så følger gjengen bak da. Det 11 stykker I denne gruppa her nå. Ja, litt som var på herrene der, også ble det en gruppe på 11 utøvere da, som henger sammen, og da det ikke så langt. Til de kommer tilbake inn på stadionområdet og skal inn I sprintløypa og runde faktisk halvgått løp om ikke så alt for lenge. Der har de tatt ganske mye skog, tror du sånn? Ja, så er det en start med 21 da, Sigrid Leseth Føyen fra Kjelsås. Ja, passe på så ikke toget går nå. Ja, det en viktig å holde ryggene til de foran der. Det stor fordel å klare å henge og ha en rygg I disse løpene hvor det småokkupert hele veien. Og vi ser at for øyeblikket så det Caroline Simpson Larsen som holder teten I gruppa. Det Margrethe Bergland synes jeg har kommet veldig høyt opp her. Hun var bakerst av disse 11. Nå hun nummer 3 av disse. Det bra kjør også I teten der. De har bra fart. Ja, vi ser at den gruppa på 11 har nå tatt et grep da, så det blir en større luke. Nedover til Selma Andersen som fortsatt leder da denne gruppe 2. Ser vi også her at Maren Mangensten som vi hadde en prat med før start. Hun ble nummer 12 I går, men har en andre plass og tredje plass fra skøytedistansen I Skandinavisk Cup tidligere I år. Så tar jo kapasiteten og muligheten til å være med I første gruppa her, men da ser vi på venstre side, ser vi Margrethe Bergane. Ja, skulle gå helt ut der og vil nok prøve å søke da et del av løypa hvor det mindre godt og kanskje ikke så dårlig gli. Vi ser at det såpass bra fart at de som på halen av feltet der nå har mer enn nok med å henge på. Ja, har legt merke til starten på 12 av Kristin Øyskull Fossnes. Hun ligger I tredje posisjon fra fjerde posisjon nå. Ja, nå blir det faktisk nummer 5 da. Margrethe Bergane setter ordentlig trykk over den bakketoppen. Ja, morsomt å se. Ja, og det trenger tre I. Luke. Ja, for det... Så går dere bak. Nettopp så har vi innpå med Kristin Øyskull Fossnes, som en god sprinter. Altså, hvis hun skal være med inn her, så må hun henge med på disse rykkene som kommer. Margrethe ønsker å gå allerede rett et halvgått løp. Det var helt tydelig at dette var en plan. Ja, hun har fått 20 meter også. Og vi inn her da til René etter to runder. Halvgått 7,5 kilometer hun har gjort altså. Det bra dette her. Det bare Marte Skånes som har vært med og svart på dette rykket. Det har fått en luke på 10 meter. Det skal vel ikke være nok da til å stikke av gårde dette lettterrenget, men viste jo styrke der Bergane. Ja, det koster selvsagt opp sånne smårykk. Guro Jorheim svarte.
og bare 1,9 bak, og så har vi Kristin Øskulen Fossnes tar på 1/4, 2 sekunder bak til 2,4. Ja, det interessant også å se at at Margrethe Bergland setter fart såpass tidlig. Tidligere junior verdensmester er hun altså. Ønsker å gå fort igjen oppbakken, og vi så jo det at over toppen der så brukte hun styrket sin, nemlig kapasitet. Nå har det gått 44 sekunder, og vi har hatt 22 løpere. Vi har Karine Madsen som den siste som har passert her, nå kommer det 3 til. Her fight i teta, Margrethe Bergane, Marte Skånes, det var de som var vassest på vei inn til runding her nå. Ja, det ble utvilsomt samt stor fart av Bergane, og det blir spennende å se neste passeringspunkt, hvordan dette har utviklet seg, for det ingen tvil om at her ble det en fartsøkning, og hvem har tålt denne fartsøkningen til Bergane? Blir det sprekk blant de 11 i feltet, blant de 11 som var i først her, eller vil det samle seg igjen? Det er lett å passe på Margrethe da, for hun går uten lue. Hvorfor kommer hun i Drammen? Det er bra skimiljø der. Hvor denne året har de hatt det, og de har også hatt verdenscup. Ja, og ops! Ja, det er 23 som gir seg her, Julie Valtenberg fra Lyngen. Synes at dette ble for tøft. Da får vi nytt neste bilde her da. Da det 4 løpere som har fått en liten luke. Ja, det har ser ut som at farten har økt her nå. Det Marte Skånes som fører an nå. Bergane er også på andre tredjeplass der nå. Det såpass bra fart at noen bak her har litt fartstrøbbel. Nora Sandnes henger seg på i denne gruppa, Sofie Nordsjøen Hustad bakerst her. Det ser ut som det er 6 stykker da, som stikker. Nå skal de inn i tøffe parti da, for tredje gang. Her ser dere stillingen av Amber Running med 7 km. Bergane, Skånes, Jorheim, Fossnes, Simpson, Larsen. Det var de første. Det blir ikke kvitt. Det er Skull Fossnes. Skal de gjøre det, så bør de også sette fart i denne bakken de skal inn i nå. Det er ikke det at du må være kjapp, selvsagt, jeg spurte her, men den er såpass rask, og du må være utrolig for å få opp maksfart med en gang. Ja, det er et kort oppløp, så det gjelder å posisjonere seg godt, og så må du ha en veldig rask akselerasjon inn på oppløpet, det vi ser bildene da fra Margrethe Bergane fra Konnerup. Han har jo trent mye i Vestskampen i Sande, hvor i området mellom Konnerup og Sande så er det veldig flinke til å preparere og løyper, og vi har hatt mange mil med skiløp, for det er en snøfattig vinter. Johanne Høge Harviken ser vi her, den med 13 i, nei, den med 11 i går. Så er det Julie Bjerbig Drivenes, som leder av denne trioen, som har skitt en liten luke til tetklinga. Det er ikke så lett å se forskjell på de når alle har hestehale og samme drakt. Ser vi den nummer 8, det er Johanne Haugen Harviken som også har gitt en luke, så det begynner mellom de. Ja, litt av en avstand, og det er det vi har sett. De kommer da over det høyeste punktet, og ser sånn her. Ser du sånn? Det er ikke sånn bilgå ha når lureløp, det settes fart. Jeg tenker, ja, 68 av et fall, ser du sånn. Det er Liv Tone Heran fra Sørskobygda. Håper det går bra. Ja, ser ut som han har slått seg litt, så jeg håper det har gått bra, ja. Jeg tenkte på det at det tyder jo på dette at det er Skånes, Simpson, Larsen, Bergane, Fossnes, altså det er disse det handler om, vi skal snakke om seier her. Ja, så synes jeg altså Guro Jorheim har gjort en god profil, altså hun har vist seg å ha vært med når det har blitt satt fart og vært med. Det er sånn jevnt, høyt tempo. Ja, det er... Det ser også ut som at Synne Arnsen, som er bak i feltet her, jobber hardt med å henge med, så er det, det er litt sånn forventet. Det er de største favorittene som ligger i denne TET-gruppa akkurat for øyeblikket. Spørsmålet er jo da om Marte Skånes skal klare 2 dager på rad her. Det er i så fall veldig imponerende. Ja, jeg tror hvis Marte skal klare det, så tror jeg hun må få en liten luke, i hvert fall på Autoskull Fossnes. Før et eventuelt oppløp, men mye tydelig på at farten gikk sin distanse, og mye tydelig på at vi vil se noe av det samme også når kvinner kommer her på neste runde. Det er så på serien 9,7. Straks gått 1 mil her.
Opp og ned, hele tiden. Passering nå, Simpson, Larsen, ingen tidsdifferanser. Et tidligere som skiller de to første der. Ja, det virker som at altså, det var Margrethe Bergane som satte fart I feltet og bidro I størst grad til at det, det ble en luke. Så etter det så har det vært litt varierende hvem som har topp og dratt. Marte Skånes har virket sterk, Karoline Simpson Larsen har virket sterk. Nå øker avstanden bakover her, ser du. Nå vi oppe I 20 sekunder, 23 sekunder. Ola Sandnes da, som fikk en liten stopp der, en hekt. Ja. Nei, det danner seg sånne grupperinger her nå. 31, hvis vi har for eksempel henne, så Selma, ja. Og så har vi Mari Landro Sving her. Start nummer 30. Blir definitivt tre grupper her nå I frem til det vi ser Caroline Simpson Larsen har teten og svik. Så farten stor nå, det, de ligger på rekke og rad, og det høy fart I feltet. Du merker kjøret nå passerer hvert, og da har de en liten motbakke til før de kommer inn på stadion og passering for runding siste, ut på siste runde. Får de ørlig til lang hvile, men den ikke lang, og skal du ned I den der svingen der du må jobbe, så her kommer ledergruppa. Og her var det jo akkurat på dette punktet Margrethe Bergane satte Larsen, de to store favorittene da, som I høringen av løpet. Og som du sa, Jorheim henger fint med den I blå drakt der. Ja, så nummer, ja, så det nummer 1 og 2 da, fra gårdsdagen 10 km klassisk, som holder føringen I feltet nå, men jeg sier igjen, Kristin Auskulen plassene, det skal være opps på henne altså, med start nummer 12. Hun, jeg vil tro at det interesse for både for Marte og Karoline at de kommer løs fra denne gruppa ut på denne siste runden. Vi ser om det var utslag på glid, det ser som de har ok glid hele gjengen. Ja da, det et samarbeidsprosjekt som regionlagene har da med preparering av ski. Så det har jo vært min diskusjon utenfor med fluor og ikke hva som lov og ikke lov der. Det jo ikke lov med disse C8-produktene som det heter lenger, men de gamle type fluor-produktene mange kjenner til. Det har vært diskusjoner rundt det I Skandinavisk Cup tidligere I år, men vi håper å satse på at alle lojale og ikke benytter det. Man har dessverre ikke glemt å kontrollere det. Åsnes leder altså foran Simpson Larsen her, det skiller ingenting. Vi har Marte Skånes nå på passering her ved på tredje, men det bare 7 tider bak, så det veksler jo litt på å ligge og dra. Ja, mellom de kikker litt på hverandre da, uten å bli litt usikre nå som de skal ut på siste runden. Hvem tar ansvaret her? Hvem det som setter inn støtet for å prøve å bli kvitt de andre? Litt for langt opp da for disse til å være med å kjempe om passeringer fra 1 til 6. Ja, Johanna Harviken som ligger front I den gruppa. Det blir 30 sekunder da. Fra Bergane som sist I den første gruppa til Harviken som fører han gruppe nummer 2. Hilde Fenne leder denne gruppa her. Selma Andersen, Berit Mokstad ligger der. Liv Landro Svingheim, Alisa Eimod har passert. Vi har hatt 18 løpere igjennom. Her blir det litt mer sånn en og en, som, ja, det går nok litt I tøffeste laget da, for å henge med I farten til teten her. Ja, det virker som at Martha har bestemt seg for å sette stor fart tidlig på den siste runden. Ja, og hun får en liten meter, men nå kommer de fort bakfra, det har en liten fordel å komme bakfra. Ja, det ingen tvil om at det fordel å klare å henge med her, så får du bedre glid og ligge tett innpå de foran. Margrethe Bergane begynner vel å se svakhetstegn her, slipper litt grann. Ikke heldig for Bergane at det 10 meter opp til gruppa. Nei, for da misser du den der effekten, slipstreamen. Ja, men hun kommer kanskje litt nærmere I bomma, men det ingen fordel for Margrethe å komme. Som ligger foran der, og drar nå også Synne Arnesen da. Ja. Nå skal vi følge ekstra godt med på det neste passeringspunktet vi får. Da kommer de inn I denne. Noen som ønsker å prøve å få noen forsvang her, så det mulig å sette inn et rykk allerede I denne bakken. Ser ut som Karoline Simpson Larsen ønsker på det I hvert fall. Prøver å slite seg løs. Og Bergane bruker favorittterrenget sitt og kommer seg opp igjen. Gjør det. Ja, det fremt gjort. Ja, Simpson Larsen og Marte Skånes da.
fortsatt I front. Så mister hun skia. Nei, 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 nei. Ai, da så det vel egentlig kjørt. Caroline Sitsa Larsson mister rett og slett skia. Gjør det. Men det ja, det ikke sikkert det kjørt. Ja, men det I hvert fall en tøff greie. Og... Det ikke det verste stedet kan skje på. Altså, I motbakken her så taper det ikke så mye tid som hvis den på en flatere parti, men det jo ingen heldig situasjon. Åh, kommer bak deg, men du ser det meter. Ja, Marte Skånes kjemper I fronten her, prøver å få noen meter på Synne Arnesen, og det blir en liten avstand til Kristian Haustkull Fosnes. Ja, det to da som har... Noen få meter på toppen der. Ja, se Stine Andersen, hun jobber hardt for å henge med. Tar ut det aller siste nå. Ja. Nei, det tror det blir for fullt. Ja, dessverre, altså, det blir for deg. Det blir for deg. Kommer ut av det, ser du, og får det ikke helt til å flyte noe lenger. Nei, ja, det var synd for 11 sekunder bak. Skånes da, først da. Ja, det jobbes på siden av å sitte her. Det ikke gitt hvem som tar dette her. Nei, men... Det ikke ferdig med motbakken enda. Det skal de ned denne utforkjøringen. Skal de gå et lite og ta inn denne ledelsen. Men jeg synes 11 sekunder da, for Karin Simpson Larsen opp til Marte Skånes, det nok I... Ja, det mye. Resten, da. Ja, det nok for mye. Ja da, det spennende dette her også inne på tampen da. Og vi skal også overpenning på igjen etter hvert å få med oss slutten der og... Men Skånes kjemper tappert, det samme med Synne Arnesen, Margrethe Bergane. Det et åpent, ganske åpent løp som det står nå. Flere passeringer her, vi løper det på ja, rundt 16-17 plass som går her nå. Karline Madsen for eksempel, da, samme 22 der. 38 grøtting. Her ser vi... Her inne, Simpson Larsen da. Men skia detter rett og slett bare rett av. Det bindingen som løsner, da har den sannsynligvis løsnet underveis, og så slipper det ikke noen kontakt da, I det øyeblikket hvor skia løsner. Veldig uheldig for Karoline Simpson Larsen, som var I en så god posisjon. Hun jo så god I disse partiene og har vært sterk hele veien I løpet. Ja, fikk... Kom inn på NRK 1 her, dessverre mistet hun skia I motbakken og tapte til duoen som her skal kjempe om posisjoner inn mot den siste delen av løpet. Fire løpere virken, start med to, det altså Marte Skånes som vant I går, virker veldig sterk I dag også. Og Synne Arnesen fra Tromsø, men fra eller bor I Finnsnes, bra med. Ja, da både Skånes og Arnesen vil nok gjerne prøve å bli kvitt. Kristin Haustkulls Fosnes har fått en liten uke da, på 5 sekunder til Kristin, som en god sprinter og vil være en hard kandidat hvis det skulle bli spurt. Så her gås det for full maskin inn mot de siste delen av løypa for nettopp unngå denne spurten. Det stor fart da, inn på skistadion, den lang utforkjøring her, en liten kul her borte, før du går inn på oppløpet, som relativt kort, men de har en bakke til her altså, de skal overkneika her. Ja, dette punktet her da, det siste delen av en motbakke før de kommer inn I sprint, det en del av sprintet på her, vi ser Magnus Dornes, har du fått en betryggende luke da? Ja, han kommer alene her, gårdagens vinner, kan bli dobbeltvinner her også. Ja, Synne Arnesen jobber, så heter Bergane på en tredje her nå foreløpig, og så Kristin Haustkull Fosnes på fjerde plass. Ja, da har Skånes sprengt feltet egentlig. De var samlet her for ikke mange hundre meter siden. Nei, og Guro Jorheim da, som holder femteplassen her. Og så det uheldig Karoline Simpson Larsen, som nå nummer 6. Kunne vel kanskje vært med å kjempe. Hun har vært en av de største favorittene til å ta seieren her I dag. Men som var inne på, mistet skia da på siste runden I bakken. Det vi ser på høyre side, Marte Skånes har fått en betryggende ledelse. Ja. Det ser veldig lovende ut da, for Strindheim løper Marte Skånes, var veldig god I går, og viser jo at hun like god I begge sidearter her. Ja, da Marte vant jo 10 kilometer klassisk I går, rekrutteringslandslagsløperen som nok best I klassisk, men det viser at hun har tatt steg både I fristil og også sprint, og ser ut til å få nok en seier her Marte Skånes. Og denne løpet skilder bra, så det ingen tvil om det, for det var samlet felt her
efter tre runder, men på sista runden här så skedde det ganska mycket. Ja, det gjorde det, men följ med på Kristin Austgren Fossnes nå. Hon är väl snart i ryggen på Synne Arnesen och vi vet hon har en god spurt, så blir nog en Fossnes. Det är lång avstånd nu. Det blir nog bli sekunder, men här fighter de. De två. Ja, det är väl Kristin Austgren Fossnes som är far. Synne Arnesen är ju god i kapacitetsløpet, god i bakken, men Marte Skånes. Ja, vi tar imot Marte Skånes her. 20 meter igjen, strål og løp, ferdig der, og vinner to dager på rade gratis til Skånes. Og så da, hun tar dette. Det blir Austgren Fossnes der. Kristin Austgren Fossnes fra Fossum er rask, og kommer i mål her til en andre plass foran Synne Arnesen fra Tromsø Skiklubb. Og så er det fighting om fjerdeplassen nå. Side om side her. Var det ikke det Bergana da, eller var det? Ja, det må vi se nærmere på. Bergana i Norge. På listan vår så er det Margrethe Bergane som får best tid, men de tittet vel på det, samme tid egentlig. Ja, så er det uheldig Karoline Simpson Larsen som mistet skia i den bratteste motbakken. Gikk ut på venstre siden, skulle stå ut som han var nesten i ferd med å skulle opp og ta ledelsen, og så dette rett og slett bare skia, så blir nummer 6 uheldig da selvfølgelig Simpson Larsen i dag. Så ofte vi ser det, at skia rett og slett bare faller av uten at noen har vært borti. Åtte her er Johanne Høgehar-Viken, har en hard fight i mål her med Mari Holunde, og blir slått også. Nei, og så er det Bjergvik Trine som går inn til niene. Det er gått et drøyt minutt nå, siden Marte Skånes gikk i mål. Ja, det er et sterkt løp av Marte Skånes, klarte å slite seg løs altså, fra feltet på siste runde her i bakken her. Ja, virker å være i god form med Marte Skånes. Ser vi Nora Sandnes, som tar den tiende plassen. Vi var jo inne på det i går, at ok, vinner du Norgescupen her, i hvert fall to dager på rad, da dukker det nok opp noen representasjonsoppgaver etter hvert. Det skal nok Marte forvente. Det er jo flere verdenscuper enn i vente. Vi har blant annet i Lahti, så er det verdenscup 6.-7. februar, nå snakker vi også etter OL, og så har vi da selvfølgelig Drammen og Oslo, som er med egen nasjonal kvote, og så har vi verdenscup i Falun og avslutning i Russland, så det er fortsatt verdenscuprenn plasser å kjempe om for disse løperne. Sendingen fra Norge.